Hallo alle sammen, velkommen til en ny episode av Markedspuls. Mitt navn er Mats Johansen, og jeg er investeringsøkonom i Nordnet, og har som alltid, både på eteren og på web, med meg min gode kollega Roger. Hallo Roger. Ja, du drømmer ikke om meg, nei. Nei, det er gudskjelov, holdt jeg på å si. Så det har jeg ikke gjort enda, men det blir vel etter hvert, tenker jeg, at det kommer noen quotes fra Philip Fisher og Warren Buffett. Men drømmer til side, Roger, vi er best på å snakke om virkeligheten. Jeg tenkte, den sendingen her, så skal vi egentlig snakke om alt og ingenting, altså om resultatsesongen og om markedet fremover, og en del andre sånne småting som vi kom på, så vi skal prøve å oppsummere egentlig børsåret så langt da, på indeksnivå, både i USA, litt i Norden, og litt omkring rundt i verden, så vi kan egentlig bare begynne med å kalle det viktigste først. Det er jo S&P, eller unnskyld, vi begynner på det hjemlige først, beklager, der vi er mest kjent, og da har jeg da eksemplifisert for de som følger oss på YouTube med Oslo Børs, som er opp 5,5% så langt i år, og Stockholmsindeksen, som er ned 23% så langt i år. Og da er jo mitt enkle spørsmål, men akk så vanskelig til deg, Roger, hvorfor? Altså, denne gangen så er det jo åpenbart et knippe selskapet som drar Oslo Børs, og det er jo ingen ringer enn Equinor, som tjener enormt med penger, hovedsakelig på grunn av, nå har det jo hovedsakelig på grunn av skyhøy gasspris. Den har vel, men as we speak, så har vel den gått videre fra nivåen i forrige uke. Nå er det vel gassrørledningen, eller gassstrømmen fra Russland til Europa, den skal vel stenges nå. Besluttet er stengt i 3 dager. Jeg husker ikke når det var, om det var i slutten av denne måneden eller. Ja. Og det gjør jo at det, ja, pengene strømmer inn i Equinor og drar da og med seg Oslo Børs, rett og slett. Mens resten av verden tynges jo nettopp av den ekstreme råvarepriset, eller ekstrem råvarepris, altså nå er det jo olje og gass, først og fremst, og svakere vekstutsikter. Og det er jo usikre aktører, for inflasjonen er jo skyhøy, forventning om høyere rente, så det er jo en kombinasjon som generelt sett er dårlig for aksjemarkedene, men det er et unntak denne gangen for Oslo Børs, sånn at norske investorer har jo, i alle fall de som investerte i for eksempel indeksfond, norsk indeks, de har jo gjort det veldig skarpt inneværende år. Ja, det er helt sant som du sier, og du satt jo banna før sending, holdt jeg på å si, for du solgte jo Equinor på rundt 300 spenn, og nå er den jo snart faktisk i 400, så den har jo bare gått og gått den, og det er jo som du sier, på grunn av, hovedsakelig på grunn av gassprisene. Nå har jo oljeprisen falt litt grann til midten av 90-tallet, fra liksom 120-130 på det verste, men det er jo denne gassprisen, som du sier, den tynger jo alle andre økonomier enn egentlig Equinor sin økonomi da. Ja. Og så blir det jo spennende å se hvor lenge dette her kan vare før det virkelig, virkelig begynner å byte på husholdningene. Jeg kikket litt på tall fra UK, det kom inflasjonstall på 12,5% nå, de er jo storforbrukere av gass blant annet. Så du ser jo at det begynner virkelig å sette seg spor i realøkonomien også nå. Ja, og du vil egentlig frem til det at hadde jeg ikke vært født og oppvokst i det tykkeste av bibelbeltet på Sørlandet, så hadde jeg kanskje banna. Det gjør jeg ikke. Nei. Og det er jo noe som vi prøver å lære seere og lyttere. Det er det at du kan ikke legge følelse i det å være investor. Sånn at fra mitt ståsted så handler det jo om å prøve å være mest mulig rasjonell når det kommer til verdsettelse. Men du er inne på noe vesentlig, at Equinor er jo snart 100 spenn over det jeg solgte på. Men spørsmålet er det sustainable med de gassprisene som vi har nå, oljeprisene som vi har nå, den høye dollaren som vi har nå, eller ikke? Og ser en tilbake på historien, så er det jo ikke det. Og da vil kanskje pendelen svinge ned igjen. For det gjør han jo automatisk. Hvis verdensøkonomien vokser mindre, så blir jo da etterspurt mindre råvare. Men vi håper jo og tror, eller det er jo det sentralbanken gjør, Fed gjør, at inflasjonspresset skal avta seg gradvis, naturlig, og at det i stedet for å bli en hardlanding, så kan det bli en myklanding av økonomien. Og det får vi kanskje svar på i løpet av
denne uka med hvordan Fed tenker, for det at i denne uka det går det til en årlig sentralbankmøte i Jackson Hole av stabelen. Og da bruker det å komme litt andre tone eller en andre formuleringer fra den amerikanske sentralbanken som holder åpningstalen da. Så det blir viktig. Så hvis vi skal si noe som er viktig denne uka for våre faste lyttere og seere, så er det sentralbankmøtet i Jackson Hole. Ja, absolutt. Og det er som du sier, det ser jo på grafen her for de som følger oss på YouTube, at det har jo vært litt opp og ned. Vi har jo vært ned med markedet, ja, 3-4% på Oslo Børs, da, men så har vi jo på en måte hentet oss opp igjen nå gjennom sommeren og egentlig gjennom, jeg håper å si, juli måned, som var veldig god verden over, da. Så vi er godt i pluss for året på Oslo Børs, og det er som du sier, råvaredrevet, selv om veldig mange av råvareaksjene har jo altså falt litt. Nå har jo riktig nok blant annet Hydro, som vi har snakket om, den gikk jo ganske bra igjen i sommer, da, men den har jo kommet ned ifra toppnivåer. Og så har man jo alle disse oljeselskapene selvfølgelig som drar indeksen voldsomt, men hvis du ser medianaksjen på Oslo Børs, så er vel den ned rundt omkring 8% så langt i år. Og det er litt med den matematiske vektingen at Equinor veier så mye indeks, at 1-2% opp på Equinor da, i løpet av en dag, det drar også indeksen. Og så skal det ganske mange småaksjer til for å kalle det, gjøre likevekt på det fallet eller stigningen. Da. Så det er litt sånn viktig matematisk øvelse å huske som investor når man ser på disse indeksene, at det er veldig tung vekting av de store selskapene, og bevegelse der betyr veldig mye. Da. Ja, og vi har jo litt sånn samme type sammensetning på den danske børsen, altså hvor du har Novo Nordisk, som fremdeles er vel Nordens største selskap, men nå haler jo Equinor innpå i store, store sprang. Så får vi se om Equinor i løpet av den nærmeste tida vil igjen bli Nordens mest verdifulle selskap. Og det var det jo en lengre periode, men da må vi tilbake til når det var litt push i verdensøkonomien og høy oljepris forrige gang. Det var jo opptakten, jeg vet ikke om det var sånn, når Kina ble med i WTO tilbake i, var det 2001, 2002, 2003, jeg husker ikke, jeg tror det er 2001, men i alle fall, da ble det jo et ekstremt etterspørselssjokk, som dro Equinor blant annet til nok så høye nivåer. Men nå er vi oppe, og nå er Equinor oppe og stanger på de samme relative nivåene. Hvis ikke de er faktisk litt over, det er jeg litt usikker på, men noen gang så er det noe, denne gangen så er det jo en disrupsjon, altså at geopolitisk risken og det som skjer i Ukraina. Forrige gang så var det jo et reelt etterspørselsjag for at Kina skulle vokse og bli større og bli inkludert i den globale handelen. Så det er to forskjellige premisser som har sørget for de bevegelsene vi har gjort for Equinor. Mm. Du var inne på København-børsen, og den er ned omkring 8%, 8-10% så jeg før vi gikk inn i studio her. Og så har vi jo nå Stockholms-børsen, som er verst da i Norden, med 23% ned. Og det er jo interessant, men mye av det avhenger jo selvfølgelig av den store teknologi og for så vidt også industrieksponeringen som finnes i Sverige. Det har blitt dyrere råvarer, inflasjonen har satt seg, så det har blitt dårligere marginer for disse store, tunge industribedriftene. Og så har det jo rentehevningene som på en måte har slått hardt på disse tech-bedriftene som har vært store og er kjempestore i Sverige. Så det har på en måte vært altså det svenske markedet har blødd voldsomt i år, da. Og det har egentlig, den speiler jo på mange måter nesten Nasdaq-indeksen den her, selv om Nasdaq har hentet inn halvparten av fallet sitt vel i løpet av juli og delvis august måned. Så det er klart, å sitte som svensk i dag, det er jo ikke noe sånn særlig hvis du sitter med indeksfond på svenske børsen. Nei, det er ikke det. Ellers har jeg bare lyst til, når jeg gikk inn og så sjekket det, markedsverdien, eller det prises til på børs da, og så Novo Nordisk er jo som 1300 milliarder danske kroner, ja. mens Equinor ligger på 1200 milliarder norske kroner, men så er det jo sånn at danske kroner er jo 10-20%, jeg tror det er 30%, cirka 30% dyrere, så ja. Det er fremdeles et stykke igjen. Riktig. Nei, så kort oppsummert med Sverige, at det har ikke vært gøy å være svensk i Sverige, eller
eller norsk i Sverige for den saks skyld. Det har vært mye ned. Du har sett det på disse eiendomsaksjene som er ganske kraftig ned for året. Nå har de riktig nok steget litt den siste tiden, men, og tech vet vi jo alle har vært dårlig, så det har liksom vært en sånn litt sånn stang utbørs i år da, men det har jo vært en fantastisk reise helt fram egentlig til i år da, for de svenske investorene. Ja, det er klart når du kommer på eiendom så er det jo mye, mye enklere å forholde seg til både renteoppgang og det ene og det andre. Altså det er jo sånn at hvis investeringene er gjort på nullrente, forventet nullrente i evig tid, og nå er det plutselig plussrente i EU, eller i eurozonen, og det er klart at det gir utslag i de, så det er ikke over, jeg er ikke overrasket over at de svenske eiendomsselskapene har fått på puklen i innværende år. Det, ja, vi får se hvor veien går videre, men ja, og det har jo vært, eiendomssektoren har jo utgjort en stor del av Stockholmsbørsen, har ikke det? Jo, blitt stadig større. Nå har jo selvfølgelig den halvert seg cirka da, ifra toppen, men det har jo vært en stor greie, og de har jo fokusert veldig på det, så de har jo tiltrukket seg veldig mye, ja, nordiske og internasjonale investorer også, for de har vært flinke. Det har vært masse forskjellige, om det har vært boligbyggere, om det har vært logistikkaktører, etc. Så de har jo vært veldig flinke innenfor den sektoren i Sverige, noe som egentlig er litt uvanlig, for det er vel egentlig bare i USA det har vært noe særlig. Vi har noe sånn småplukk på Oslo Børs også, men det er ganske lite da. Mens i Sverige så har de egentlig utviklet en veldig bra børs, et børsklima for disse eiendomsselskapene, og det er veldig mange som også vil på børs da, kontra for eksempel i Norge der flere private aktører holder seg utenfor børs. Ja, og jeg har hatt, i studio har jeg hatt besøk flere ganger av eiendomsselskapet. Vi har hatt Solon her, vi har hatt Entra et par ganger, vi har snakket med Castellum-sjefen, eller de tror jeg har fått ny sjef, Castellum har fått ny sjef, men i alle fall det er blitt store selskapet. Ja. Men hvis du ser på obligasjonsmarkedet derimot, så er det jo for de som er i renteforvalter, så har jo som kunne frotse i Norge i alle fall, hvis du går tilbake 10-15 år, så har det jo vært ekstrem aktivitet i high yield bonds som er knyttet til olje og offshore. Og du har hatt litt av samme jage i gjeldsmarkedet for eiendom i Sverige. Så om det er noen klare, det er i alle fall noe, etter mitt skjønns er det noen likhetstrekk der. Men i alle fall premissene er endret noe, tror jeg, på grunn av det vi har sett. Altså inflasjonspresse, og som da til syvende og sist gjør at det blir dyrt å rulle disse her finansieringer som har blitt inngått i disse eiendomskjøpene. Så, og vi, det er vel et av selskapene, skal vi ikke ta opp noen av disse selskapene? Er det SBB? Ja. SBB. Mm. Det er jo et selskap som er et hyppig skrevet og snakket mye om. Og det er en aksje som er kraftig ned. Jeg vet ikke hvor mye ned den er i år. Mye. Den var i hvert fall ned en 60% vel fra toppen. Og der har det jo vært en voldsom gjeld og en refinansieringsprosess der som ikke har vært helt heldig da. Og det er jo flere som har lurt litt på tallene som har blitt presentert der også. Det er i hvert fall det shorterne sier da. Så ja. Vet man jo aldri helt. Ja, det har ikke vi forutsetninger for å uttale oss om, men i alle fall har det vært stor bevegelse i noen som har vært med og vært vinnere de siste årene. Går vi på den amerikanske børsen, så har du fremdeles selskaper som Apple og Microsoft. Og kan jo gå dit med en gang og se indeksen som helhet. Altså S&P er jo ned av 11%, var jo ned litt over 20, så vi har hentet en akkurat halvparten av fallet. Det samme er vel egentlig på Nasdaq omtrent. Vi er ned 18% når vi snakker i dag mandag. Så det er klart det har jo på en måte, jeg ble spurt av en journalist her om dagen, og da lurte han på hvordan, altså hva dette her er for noe, altså den reaksjonen vi har sett, og så sa jeg at det ser ut som et såkalt bear market rally. Det vil si at man rent teknisk så henter man inn, altså man finner en eller annen bunn, og så kommer det noen nyheter som man tolker positivt, enten gode eller dårligere. Og så går markedet opp til cirka halvparten av hva det har falt, og så
korrigerer man kanskje ned igjen, eller bestemmer en retning ut fra det, og det er jo det man ser på grafen her, at det er akkurat det som har skjedd, og så kan det være en selvoppfyllende profeti, og ingen vet selvfølgelig hva som skjer i morgen, men det er i hvert fall det som synes i chartene her, da, og du ser at det er satt lavere bunner også, noe som på en måte er et rent teknisk signal ikke veldig bra, da, og så er det jo selvfølgelig opp til det fundamentale og verdensøkonomien å se hvordan grafene og indeksene drives videre, da. Mm. Fordelen med totalmarkedet er at det her, innovasjonskraften i det enkelte selskap er veldig sterk. I mange selskap i alle fall veldig sterk. Sånn at selv om det er turbulent og vi ser kurset svinge seg på børsen, så er det det som er reell verdidriver i selskapet. De putter og går, altså. Og det er jo ofte derfor når aksjemarkedet plutselig har vært dårlig i lang periode, så går det veldig fort opp igjen. Mm. Så det skal man jo huske på som investor, at det, ja, du kan godt treffe på time og selge ut før ting begynner å falle, men hvis ikke du er minst like god på å være på ballen igjen når det stiger, så kan det godt være at du kommer dårligere ut av det. En indeks, for eksempel. Så ha det jo i bakhodet. Men det blir spennende å se nå utover høsten om hva som skjer, for nok resultatene så langt har jo ikke vært veldig, sånn avskrekkende. Nei. Altså Q2-tallene. Fremdeles er det sånn. Det er en del tech-selskaper, altså de virkelig, hva skal vi si, de mest luftige tech-selskaperne. Altså der har du sett mye oppsigelse de siste kvartalene. Men du har ikke sett det hos de store etablerte. Og så det er jo et sånn halmstrå, det er noe vi kan... Og der er jo inntjeningen fortsatt også god, men så blir det jo, det er alltid gøy, tredje kvartal er jo liksom, altså hvorfor skjer krise på høsten og så videre, og så er jo mye av det er jo en form for selvoppfyllende profeti, men det man i hvert fall har som empiri da, det er jo det at det er større svingninger i tredje kvartal, fordi selskapene har visibilitet på hva som skjer i løpet av året, du vet om du når målene dine som du har guidet i inneværende år eller ikke. Og hvis du ikke gjør det, så vil du jo komme med en profit warning, og det vil jo skape reaksjoner. Og hvis du klarer det, så på en måte er jo det også positivt, da, for det er jo ofte ambisiøse vekstmål som settes av disse selskapene. Så det er jo mye av grunnen til at du får litt mer turbulens i tredje kvartal, og hvorfor det kanskje er det viktigste kvartalet å følge med på, for du har guiding for inneværende år, og så begynner du også å se litt ut i neste år hva som eventuelt skal skje, da. Så det er jo på en måte et veldig spennende kvartal vi skal inn i nå, og se hvordan inflasjonspress, tighthet i arbeidsmarkedet, og ikke minst denne råvaretilgangen vil utspille seg ordentlig. Da. Det tror jeg vi får veldig gode svar på i Q3-rapportene som kommer litt utover høsten. Apropos råvare, altså min store helt, jeg har jo nytt å nevne Buffett i denne sending også. Aldri en sending uten. Det har jo blitt en greie det. Hvor ofte kan sitere Buffett i så det er vel større sjanse for at du drømmer om Buffett enn meg, vil jeg jo anta, Mats. Men det er bare positivt. Ja, ja. For han har jo vært på, veldig på hugget når det kom på å kjøpe energiselskapet, oljeselskapet. Mm. En ting er at han vekter seg opp i Chevron, en av de virkelige gigantene, så er han som ligger, jeg vil si, hakket under ExxonMobil. Men han har jo blitt største eier, over 20% av aksjene i Occidental Petroleum, et selskap som Berkshire var med å funde i 2019, når de skulle kjøpe Anadarko Petroleum, et selskap som var basically like stor som de seg selv. Det er noe som ikke er generelt like når et selskap skal kjøpe noe som er like stor som seg selv. Det er, ja, det er som å se de dyreprogrammer når en sånn en pytonslange sluger en, hva er det de gjør? En antilope. Det tar tid å fordøye det. Mm. Men det er kanskje derfor Buffett også liker å funde sånne ting, for han vet at det kommer stort sett det går greit, for det er to selskaper som altså, leverer et produkt som du trenger for å holde hjulene i gang. Og enden på viset er det at ja, kanskje han ender opp med å kjøpe hele selskapet. For det er jo det store snakkelsen nå, for de søkte i sommermåneden, i juli tror jeg det var, søkte om dispensasjon til å eie inntil 50% Occidental. Det betyr at planlegger de opp på å kjøpe hele selskapet på et tidspunkt. Og det gjorde jo at den Occidental som har gått, jeg vet ikke om den har gått like mye som Equinor, kan godt være det. Vi kan sjekke det, du kan jo sjekke det mens jeg snakker. Det er vel OXY som er tickeren. Mm. Men i alle fall, aksjen bykser jo 10% på fredag på de meldingene om at
regulatoriske myndigheter i USA så det ikke som noe issue at Berkshire skulle kontrollere eller eie 50% av den olje- og gasskjempen, Occidental. Så får vi se om enden på visa blir at de kjøper opp. Det jeg skal huske på er at Berkshire-systemet er jo, mange forbinder Berkshire-systemet at de eier Coca-Cola, de eier Apple, de eier altså disse herne børsnoterte selskapene. Men det er bare halvparten av porteføljen. Den andre halvparten av eiendelene til Berkshire er jo private i det selskapet. Og da er jo energi en av disse pilarene. Og logistikk, det er jo togselskaper, og det er jo tog er en pilar, og barberhøvler, og det er mye forskjellig. Men helt i bånd så ligger jo forsikringsvirksomheten. Ellers kan jeg jo bare nevne det at Apple-investeringer til Buffett, jeg lurer på om det, de begynte å kjøpe Apple-aksjer i 2016. Veldig sent. Ganske sent, ja. Men når de først klinket til, så var de jo virkelig, så nå er de jo største enkeltinvestor i Apple, og Apple har jo da vokst. Buffett snakker jo om Apple-investeringer som han snakker om Coca-Cola-investeringer på slutten av 80-tallet. I alle fall fanger jeg opp samme type retorikk når jeg hører intervju og sånt. Og derfor så sammenligner når Buffett snakker om disse pilarene i Berkshire-systemet, altså forsikring, transport, energi, så nevner han også at Apple er jo en sånn semipilar blitt. Og det forteller jo litt om at mest sannsynlig ser de på det som Coca-Cola, de kommer ikke til å selge noen aksje. For at det har blitt et konsumentprodukt, ikke et tech-produkt. Men om de skal da innlemme eventuelt Occidental hvis de kjøper det inn i energi, hvem vet, kan godt være. I alle fall så har den geopolitiske risken gjort at ting ser jo litt mer forutsigbart ut på inntjeninger for oljeselskapet generelt. Kanskje globaliseringen går litt i revers. Hvem vet? Jeg har jo tro på at han kommer tilbake igjen. Men så er det jo sånn at Buffett, han har jo vært gjennom litt av hvert. Startet jo karrieren, for de som ikke vet det, men han startet å kjøpe sin første aksje under 2. verdenskrig. Det var vel i 1943, tror jeg, han kjøpte sin første aksje. Da var han jo trader. Da var han jo som meg og deg. Eller som de fleste var i ung alder. Kjøpte og solgte på en ukes sikt. Etter hvert så har han utviklet en filosofi hvor det er snakk om å kjøpe kvalitet, noen få selskaper, du trenger ikke diversifisere. Det var jo tema som vi hadde i Pengepodden, det synes jeg var veldig artig å diskutere portefølje, konstruksjon og den type ting i Pengepodden som vi hadde. Var det forrige onsdag, så for de som ikke har fått med seg forrige ukes Pengepodden, gå inn og hør om den. For der er jo denne Buffett-filosofien, som jeg er veldig glad i, det er det at bruker du god nok tid på å finne noen virkelig kvalitetsselskaper, så betyr det at de kan vokse og bygge sitt produkt og ekspandere det i alle retninger globalt. Så kan du sitte der i både 5, 10, 20, 30 år, og det er jo sånn Buffett de tenker. Jeg prøver jo å komme og tenke og være i samme boble. Men når det kommer på energi, Equinor-aksjene, de forsvant jo ut før Buffett solgte sine oljeaksjer, men sånn skal det vel være også. Ja. Han har vært gjennom 70-tallet, han har vært gjennom 60-tallet, han har vært gjennom høy inflasjon, lav inflasjon, det ene og det andre, så in the end, visdom, erfaring, det er alfa og omega i det her gamet. Det er derfor det er jo artig å være ung. Du er jo ung. Jeg er ikke så gammel heller. Nei, du holder deg godt, Roger. Skal ikke klage på det. Ja, sant. Og så vi får prøve å jobbe på, og så kanskje vi kommer i samme gate som de virkelig gode etter hvert. Fredelig er jo en av de virkelig gode. Han nærmer seg jo 60, tror jeg. Ja. Nå er ikke det. Så her er det bare å stå på. Stemmer. Du, med de velvalgte ord, Roger, så tror jeg vi avslutter dagens seanse, og så ønsker vi alle sammen en riktig god uke, og så ses vi igjen og høres neste uke. Ha det bra!